Jeg vil gjøre noen rujtedømmes stunder. Rujtedømmes stund nummer 8. 4 Timotheus 6, fra 3 til 11. 4 Timotheus 6, 3 til 11. Om nekkar mevor fralær i Ørvuse, og ajåtti oi til heilnæmra åra, enn ta åra vars Herre Jesu Krist, og til godslæruna, som samsværende ved godlilaga, han hastaurur, vitandi åndsju. Men sjukur etter spurningun og årastrujon, hverjum kjemur øvund, strui, utskjeldaner, underilgrunar, rengvörger åradrotter av monnun av spiltun houm, og øya sører fyrir sannløyganon. Haldande at vinningur godlilager, fra sløykun hevdi undan. Men godlilager vinnøgtsemme mykjel vinningur. Tøy vid fardu anki inn i henda heim, og det vust, vi kunne bæra anki ut. Og hevande mæt og klægi, letum okkom vera nøgdar hervi. Men tar som vilja vera rujtjer, falla inn i frøsting og snerrum, og inn i mengar favskuligar og skæjeligar gyrndir, som søtja menn ui øyelegging og glætan. Til at peninga alskurin råd alls ils, som, medan sommer gyrna oss etter, tar farne skøyver fra trunne, og hava gæta seg sjálvar i djøgnun vi mongun sorgun. Men tu, og Guds mævur, flutja hesar luter, og fylga etter rattvise, godlilaga, tryggv, kærlaga, tolmøve, eimugt. Vers 12. Strui hit gaua trua strui, og legg halt og evet luiv, hver fram ettu ert òsne kallavur, og hevurt virkjent og ena gaua jotting framme fyrir mongun vittnun. Amen. Halleluja. Underfullt Guds åra, det sier okkur sannløygan. King James, rætt tutt, fullkomliga rætt tutt etter King James. Jeg kan sige det. Det var det. Ja. Som I halda til, jeg sier som øya sør for sannløygan, vil spurt for at hun til halda til at vinningur godløyge. Hvis du finnes mykla vinning, så god signade, god mektiga signade, gjørst rykan, og du godlir, altså, hikkus det skoin om det god valg signade, altså, du godlir. Hatt fullkomlig blåst, hatt øya sørst for sannløygan. Fra sløyken hevde undan, trekk til atter, blir ikke smittet av denne lorsten her. Så sier han, men godlig løyge, vi nøgtsemme i mykjel vinningur. Lær det godlig semme, lær det nøgtsemme. Så har du vunnet nekka, verilig. Tror han ikke penger gjer i høver. Til vi førte ikke inn i hente heim, og til vust, vi kunne bære ikke ut. Og hevande mæt og klæje, let om okkom vera nøgtar her vi. Hev du mæt? Hev du klæje? Men nøgtar. Klæjen ikke noe foin, jeg må færa her og her, kjeipa meg flottare klæjer med over, altså. Bøssabukser, Don Juan-kjørster, og skal være så, skal man færa trimma meg, altså, jeg må suttje ut som, jeg vet ikke kvært, skal være så lekker. Den verslige klotte. Hevande mæt. Hev du mæt? Mæt. Det stender ikke funnet mæt, bare mæt. Akkurst. Hev du mæt i munnen? Hev du klær av kroppen? Det er akkurat litt musli. Vær så nøgtur, valgsignavur. Vær nøgtur. Slappa av. Slappa til av, va?
Men tar som vilja være rujtjer, fall inn i frosting hos nærrum. Tar som vilja være, det er ikke tar som men tar som vilja. Tar som byrja drøyma om det, det er tar som motiverar det, det er tar som driver det fram etter. Jeg vil være rujkur, jeg vil være rujkur. Det er ferdig å falla og en frosting hos nærrum. Hva er en frosting? Du vil frosting til å synda. Du vil frosting til å fære eurøyliga fram. Og snerra, hva er en snerra? Det er en fettla. Du vil fenga over. Du vil knappt la bunden. Du vil knappt la finne et haft om bøyne. Av tog. Og inni mengar faveskuligar og skægeliga gjernder som søtja menn og i øyelegging og glætan. Hattur dujje. Fær ikke duja det her. Du er peningalskeren, vers 20, du er peningalskeren er rævd alls ils. Peningalskeren er rævden til alt ilt. Finner du ilt, så er rævden til det peningalsker. Som med en sommer gjernavst etter tar for en skøyver fra trunnu hava gæta seg sjálvar jøgnu i mongun sorgun. Så sier han, men tu og godsmævur flutja hesar luter. Han sier bant og æren, fra slukken helt i undan. Kristne som snakker om at Gud vil gjøre det rujkan, trekk det fra dem. Og ikke har vi det å gjøre. Det er en falske bådskap. Men to og Gud som er flutje hesa luter, og fylke etter rattvise, godlig løyka, trygg, kærløyka, tålmøye, eimugt. Da han sier trygg her, da er det ikke det du skal åkne der trygg for at Gud for å være sikna til, som tror rørslo falske praktikar. Fullstendig satanist. Det er enda vent, det koppa høtte. Nå heter Guds trygg. Det er tryggvinn, tjatt om kristne, tjatt om frelstu. Strui hit gaua truar strui, legg halt og evet luiv, hver fram etter hvordan kallaver. Det er det som alt er som. Strui truar strui, legg halt og evet luiv. Lett det være til et endamal. At du kommer til himmels. Fær ikke av kaos. Ikke vittlast. Det stender her i vers 20, til at penige alskuren er rævd alls ils. Som, medan sommer gjernast etter, tar for å gjernast etter pengen, tar det for en skøyver fra trunne, tar byrja av. Men så for det skøyver. They have erred from the faith. From the faith. Tar steg øyna for dem, nå standa det ikke mør, og i trunne. Og hava gæta seg sjálvar i jøgnu ved morguns horgun. Ja. Hatt var lyst stunden nummer 8. Gjør så vel.